Hei da folkens, og velkommen til Her det skjer kanalen. I dag så hører dere stemmen til Krustix. Og jeg tenkte vi skulle prate på litt sånn generelle ting med kanalen. I så fall, vi kan starte med det ene. Og det er da at vi trenger tips fra dere folkens. Vi trenger å få høre hva dere synes vi kan spille inn på kanalen. Det må ikke være spillvideo. Det kan være musikkvideo, sketcher, vlogs. Samme hva dere har. Kom med det. Så fort vi får mer, ja, nå står jeg fast. Jo fort vi får mer tips fra dere, så kan vi vurdere det, og se om det er verdt å ta bruke tiden på det. Alt med redigering, vi kan redigere det flott og fint, uten problemer. Prøve å gjøre det så best mulig, men vi trenger tips fra dere. Så kommer dere med tips til oss. Gjør det. Har dere tips til oss, så gjør det. Skriv dem. Vi kommenterer på dem. Vi prøver å gjøre om så mest mulig, så det blir kult. I så fall, folkens, det var vel alt jeg skulle snakke om i dag. Så, snacks back, folkens. Trykk, liker, abonner, og kommenter hvis dere likte det dere så på. Så snakkes vi i en ny video. Ha det.